Ja, hva synes dere? Skal vi stjæle dem alle der? Nei, nei. Takk og lov. Vi skal stjæle alle tre. Kanskje verdens mest kjente motiv. Skrik. Mer enn verdt? Flere milliarder. Er ikke det litt mye, ja? Se her, ja! Ja, er det noe stort på gang, Egon? Jeg ser det er noe stort på gang. Det er bare synd å si at den aldri har levert. Kultur! Hva er det du holder på med? Det er Olsen. Olsen. De har tatt om. Svensk! Selveste. Ja, ja. Klassisk. Mange takk. Hva er det du driver og planlegger deg, Egon? Og når museet stenger, da setter vi i gang. Hva har dere gjort her? Sikkerheten her blir stadig bedre. Det er ingenting å hente her, altså. Veldig gud, kom til museum. Vi ses. Vi gjør ikke det. Brannsikkert, sprengningssikkert, klimasikkert, virussikkert og innbruddsikkert. Ikke for deg, Egon. Hva gjør vi den dagen? Fienden banker på døren vår. Skal vi bare åpne opp og si, kom inn til meg! Med åpne armer! Det er det, Egon.